Long before time. Get the kill Hitler DLC. Det er en DLC jeg har lyst på. Hvordan koster det penger for å drepe Hitler? Jeg var litt dårlig da. Tror du det var med i spillet? Jeg kan være Monica grep. Monica grep inn. Bom, bom, bom. Å, herregud, så prøvner jeg så. Jeg vet ikke hva det skjer jo utdatert litt, så faen. Jo, kjør på fyren her da. Hjemme. Hva der da? Jeg bommer faen meg. Fy faen. Å, der er en fyr. Der er han. Hva objekter du nå? Her, hvor mange er det? Ein. Ja. Enemies will hear you when you move quickly, so quiet. Hvem må han snakke med? Hala, psykopat snakke med seg selv. Kill! Hvor er det folken? Synkroto! Han sa bare ikke, det går fint. Åja! Ok. Nei, jeg gjør det først. Jeg fikk nok, han hadde våpen. Jo, det kommer noen! Hvor er det? Det kommer noen! Ah! Skal vi ta dem høylytt eller lavlytt? Vi tar dem høylytt. Og så la vi stå B. Jeg pumpa. Åh! Oh! Faen, hvor er han? Har du tatt alle? Har du noe tyggis eller noe sånt her? Første mann! Åh, jeg kan springe, ja. Åh, ja faen, man blir jo sliten. Hva faen? Han er... Tra... Du traf han jo ikke. Oh shit, jeg må sp... De kommer hit, no, no. Må dukta, hjemme! Hvordan... Hvordan... Ja, what? Jo, det ser ut som Norge-flagget, jo. Hva var den? Flustra, han bare... Åh, se på han inn her! Se på han! Body found, oi da. Åh faen, vi må gjemme det! Kom se meg! Light fuse, quick! Nei, hva gjør du? Du... Nei, det skal jo være her, Amag. Du må plante der. Plante! Nei! Hvordan er jeg? Skulle du vann da? Nei! Du må klatre opp og plante den siste. Nei! Jo. Hva gjorde jeg ikke da? Nei, du har aktivert den jeg hadde plantet. Invited by sniper-jeger. Å nei. What? You have been invaded by multiplayer! Det var kanskje den letteste targets han noensinne å få, da, som det. Og invader. Da må vi ta stealth som på alvor, da. Sånne ting er det, vi har null peiling på hvor den kan være. Å, Magnus. Hva gjorde du? What? Hva gjorde du? Jeg vet om at jeg skal ta dem ut av dem to her igjen, da. Fingre. Oi, faen! Det er en invasion-kisen jeg her. Hvor er han? Kødde. Han tok meg bak oss. Det kom... Åh! What the fuck? Nei. Fikk faen meg jævla kill... Fyr som har spilt her mye, da. Jeg tok... Han var rett bort der, da. Det var en satchel. Nei, faen! Hvordan... Skal jeg fjerne, eller skal vi bare prøve å... Det var en måte å bli god på. Men hva er de telefonene egentlig til? Jeg tror bare sånn forstår... Jeg fant han, han er med meg, Magnus! Hvor? Hva fikk han? Jævla... Jævla gorillasut faenskap. Hva faen var det for? Det var faen meg bullshit da. At han faktisk kan ha det, liksom. Du får bare cutscene hvis du holder inn space. Åh, what? Er det en ting? Faen, det visste jeg jo ikke. Hva faen jeg begynner å gjøre? Hvis du holder inn kontrollen, så kan du legge da. Nei! Åh, fuck deg da. Ok, det er borte der. Det er borte der. Med mindre du ble sett bort bare.
Det er det som tingen. Jeg er jo jakta på noe. Det er det. Ja, men jævla kukfant, liksom. Kukfant? Det er jo folk her, kvant. Hvor er du? Jeg ser jo deg ikke på den. Ligg på gulvet. Ligg. Jeg ligger. Jeg skjønner jo ikke drit. Du viser så ikke det hele tatt. Jeg blir noen med å lete etter huset. Det er en bil. Det er en bil som er her. Å, der er han. Skal vi ta bilen? Ja, det er han vi skal ta. Jeg vet ikke om det skjer liksom når han går av. Så det jeg så. Granat. Yes! Å, det funket. Å, oi. Ok, løp! Oi, hva? Hvordan kommer han seg opp i tredje etasjen? Heng. Åja, ok. Vi må hoppe ut vinduet. Jeg skjønner noe her. Vi må hoppe ut vinduet her. Det er mulig. Det lukter godt. Hvis dette er ett mission, da er jo spillet her ganske langvarig, egentlig. Jeg har ikke litt sånn hitmine... Hitman... Hitmine? Jeg vet at det er en nazi-tysk, men... Er det flere, eller? Nei, du... Hæ? Bare snur meg, så ser jeg at du kryer. Kravler bort. Ja, hva hadde gjort? Hva gjorde du? Du trodde å se på rumpa mi. Du trodde å kikke på ræva mi. Nei. Nei. Det er for lenge. Du kommer ikke til å kjøre det, Pitten. Å, der var vi igjen. Hvor er han? Bomma faen meg. Nothing left to take. Hva faen er jeg spiller? Jeg vet det er krig her, ass. Ja, det er krig, no shit. Nei, og så sier vi ikke fra... Hæ? Du sa ikke fra at du hadde plass. Jeg bare... Jeg tror jeg var kyka rundt der. Og du fant opp at du kyka. Jeg skulle jo bare... Hvor sier fra, da? Jeg stod med de her før. Ja. Okay. Vi kunne. Ja, vi gjorde alt. Faen, det er tre stjerne her. Wow.